Ja, det altså klart for pokerprat dag 1B av Main Event. Dette jo den store, store dagen da det store folkeinnrykket kommer. Det 17. mai og påskaften og alt på en gang I dag. Jeg bare ler fortsatt at du faktisk tok introen, at vi faktisk kjører fra den Backstreet Boys-låta vi hadde her. Men ja, dette julekveld. Jeg gleder meg, så jeg går I spinn. Og vet du hva? Jeg skal få lov å spille I dag, mitt første NM på nesten 10 år. Ja, jeg kjempemisunnelig. Det liksom Sverre kommer ned her, og så skal han plutselig spille poker. Det ikke det vi pleier å gjøre. Vanligvis så jobber vi. Og noen av oss, sånn som Kjetil og jeg, vi tar det faktisk seriøst. Ja, det kjempeseriøst. Det veldig, veldig seriøst. Men Sverre, hvis du skal plukke ut en favoritt på bord 118 I dag? Da jeg litt usikker, men på 116 så velger jeg meg selv. Var det 116? Jeg var sikker på at det var 118. Nei, jeg vet ikke hvem som sitter der engang. Jeg vet at jeg kommer til å synes det veldig spennende å spille en main event igjen, fordi at det et eller annet som det føles nesten litt ærverdig å spille main event NM. Og jeg tror ikke vi skal underdrive den følelsen det å gå inn I et Norgesmesterskap nok en gang og få lov til å være med I det som den morsomste turneringen. Altså denne turneringen har jeg spilt siden man satt under en tribune I Oslo I gamle dager under Valhall rett og slett og spilte NM fordi vi ikke hadde noe annet sted å gjemme oss. Nå har det kommet ut I offentligheten. Det har kommet først Riga, Nottingham, vi har vært I Dublin, nå vi I Bratislava. Det at jeg får lov å være med på den historien videre. Ja, jeg har fått lov å jobbe og jeg synes det har vært en fantastisk givende opplevelse, men det klør veldig I fingrene akkurat nå. Ja, altså, jeg har jo sett på Sverres håndhjørne og en del kommentarer underveis, og har jo lært at når du setter deg ned ved bordet, så det du som vinneren. Men Stig, vi har en liten, ganske svær rosin I den store pokerpølsa. For når main event ferdig klokka 09, sier jeg, 21.30 for de norske seerne, for vi har en liten delay, så har vi en utrolig spennende finale foran oss. Heads up med Øyvind Larsen mot Simen Kinn Gulbrandsen, og det vi snakket mye om det på sendingen våre. Altså, Øyvind Larsen, 2 NM-titler I heads up, han har en til også, så 3 totalt. Jakter sin 4. Simen Kinn Gulbrandsen var veldig nære, så nære som han kan få kommet I Dublin for, det var 2016 eller 2017 tror jeg, da Per Arne Dahl slo ham heads up I heads up-finale. Nå får Simen Kinn Gulbrandsen muligheten igjen. Og Simen slo jo ut en ikke helt umeritert spiller I semifinalen I går, Sverre. Det rart med det, altså når man har på plass I et Norgesmesterskap verdensmesteren. Den som alles øyne rettet mot, en Espen Ulen I Ørstad, som den personen frem til neste World Series of Poker som alle I verden ønsker å slå. Da det jo ekstra godt å slå ham for å ta seg til finalen. Men det litt sånn, tror dere, at når man har, altså når du Espen Ulen I Ørstad, og hvis du setter deg ned på og ser han på bordet ditt I dag, så det litt sånn der, det som å møte Manchester City, altså alle vil slå han på en måte. Ja, du har litt rett, men samtidig I heads-upen, så altså Simen Kinn Gulbrandsen, vi så det I går, altså han spilte sitt eget spill, og det var ikke noe sånn at Espen var Espen, de var likestilt som pokerspillere ish, selv om Espen verdensmester. Det et helt annet spill, og Simen så god der. Selv om, altså, om noen marginalt bedre enn en annen som altså, disse toppspillerne, så det likevel ikke så mye edge man har. Samtidig så det også slik at når du spiller full ring, så kan det være ganske utfordrende å vite hvem det som har ekstra lyst til å syne fordi at du en så meritert spiller, og hvem det som egentlig føler litt på den engstelsen ved å møte en så meritert spiller og kaste litt oftere. Fordi det ekstremt forskjellig hvordan mennesker reagerer, spesielt hvis de mangler den erfaringen fra store mesterskap. Da kommer vi I hvert fall I dag til å ende opp med enten en, vil jeg vel si, kanskje velfortjent endelig en Norgesmestertittel til Simen Kinn Gulbrandsen, eller at noen vinner en NM-øvelse for den samme NM-øvelsen for tredje gang, det har vel ikke skjedd før? Aldri, har ikke vært I nærheten. Ja, vi har 2, men 3, det ok, 2 litt I nærheten av 3 da, men jeg. Men han tar samtidig sin 4. Og ha 4, det det bare 2 spillere som har fra før, og det da å ha 4, 3 av dem I samme øvelse, det sier noe om at det finnes spesialister også I poker.
Ja, og vi har jo i Poker Norge så har vi også en del matematiske spesialister. Vi har nå nettopp lært at 2 i nærheten av 3. Det jo sjokkerende nyheter for det norske pokerfolk, vil jeg tro. Men det jo en ting til vi må snakke om i dag, for hvis det folk som sitter hjemme og ser på, og som bare det klør i fingrene, som Sverre sier, det ikke slutt om du ikke, om du sitter hjemme i dag og bare bestemmer deg, for det du kan late-legge helt fram til start, før start dag 2. Ja, klokken 12 så det, eller 5 12 lokaltid, Bratislava-tid. Samme tid som Norge. Samme tid som Norge. Da kan man regge helt fram til 5 på 12 i morgen, så hvis man sitter hjemme så det vel muligheter for å få tak I et fly, og kanskje, altså jeg har ekstra seng på rommet, så dette ordner seg. Kom ned. Det sies at da skal du ha 40 big blinds, så du har faktisk spillestyrke selv om du kjøper deg I morgen. Og det vi har blitt fortalt at det tar cirka 20 timer å kjøre bil fra Østlandet, sentrale Østlandet, til Bratislava, så det håpet ikke ute. Men for en dag det blir, det bøsser rundt oss, det masse folk, og det vi merket det allerede I går, det nå NM starter for veldig, veldig mange, og I dag får vi også vite hvem som den beste heads-up-spilleren I Poker Norge.